Ja, Erik, du skal slippe å presentere deg selv, men hva er det du har drivet med i livet? Nei, jeg har spilt en del trekspill da. Men jeg var født og oppvokst i Beito, så ble jeg utdannet i Oslo, så begynte jeg på Beitostølen, Lilian og jeg, da, i 1963. Ja, hvorfor valgte du å etablere deg på Beitostølen? Ja? Nei, du vet, vi er her fra Båi 2, og Lilian og foreldre og hennes, da, de hadde jo etablert seg her på Beitostølen med turistheimen, og de hadde og slekte her og var her. Så det ble til de at vi flyttet hjemme fra Oslo og begynte her. Hva gjør du på fritida di, Erik Grønholm? Ja, det er å gå i fjellet, og så er det tura og mye ute til slekt da. Vi prøver å ha det litt i form da. Og så hobbyen min er trekspillet. Hvis du skulle forandre på noe i Øystre Slidre kommune, hva ville det ha vært? Nei, det vet jeg ikke. Det kom fort på det spørsmålet, og jeg må si det at det, for min part, så synes jeg vi har det veldig bra i Øystre Slidre kommune. Rett og slett. Hvor i Valdres er det du er mest, Erik, bortsett fra på Beitostølen? Nei, det er i Beito det, og så er vi inn på Vinsten, og sommeren da, så er vi jo i fjellet mye, og inn på Vinsten og i fjellet her, faktisk. Og ikke noe reise lite, egentlig. Hva er det triveligste å gjøre om høsten i Valdres? Det er å plukke melte og bær. Hvis du skulle hatt et stevnemøte, hatt en date, hvor ville du tatt med deg den dama hen? Ja, det var noe svært, og jeg har ikke vært bort litt av det, men det måtte jo være oppe på Slettefjell, tror jeg. Det er en veldig fin tur, ja. Hvis du skulle tatt med deg et menneske du skulle guide rundt i Valdres, hvem ville du tatt med, og hvilke tre steder, hvis du skulle foreslått noe, ville du dratt? Nei, det er kjæringen, tror jeg. Det høres rart ut, men det er med i sammen hele tiden, og det går bra. Ja. Du har fått det mye gjennom livet ditt. Hva er det som er mest spennende og interessante som skjer i Valdres i løpet av ett år? Ja, si det. Nei, altså det er slik at i den geskjeften vi driver med her da, på Beitostølen, så er det disse her spesielle høytidene, altså jul, påsk og fellesferie og alt dette her, da skjer det mye her. Så du kan si at det er jo det som er begivende i tiden da. Siste uka, siste måned, hva har du lagt spesielt merke til som har skjedd? Nei, ja, det er fælt å si det, men det fine været har jo gjort veldig mye til at vi har det trivelig og hatt besøk og har gått mye flotte ture. Hvem ville du nominert ukas Valdres hvis du skulle foreslått en jeg skulle snakke med? Ja, det er vi kom fort på, og det er i grunn mange, tror jeg, men nå er vi nå i den situasjonen her at det vi har en trivelig styre i kommunen, og jeg tror vi ville vært ord for den. Takk for praten, Erik, og lykke til videre. Takk. Thank you.